Jeg over på ligning med brøker del 2. Det kan jo være sånn at det er brøker på begge sider av ligningen, og at brøkene er forskjellige. Hvis de har denne ligningen, så kan vi se nærmere på det. 3x fjerdedeler pluss 2 er lik 2x tredjedeler pluss 3. Flere måter man kan starte å løse denne ligningen på, men det er jo en ligning med brøk, så vi må få bort brøkene. Det er veldig viktig når man holder på med ligninger å få bort brøkene. Og det kan vi gjøre ved å finne fellesnevner og gange alle ledd i ligningen med fellesnevner. Så det første vi må gjøre er å finne fellesnevner. Kanskje du ikke kan så mye med fellesnevner, men vi skal gjøre det veldig enkelt her og si at hvis det er to forskjellige nevnere i en sånn ligning, så kan du finne fellesnevneren med å gange de to tallene. Så fellesnevneren her, Fn, kortet Fn, det blir jo da 4 ganger 3, og 4 ganger 3, det er det samme som 12. Så alle ledd i denne ligningen må ganges med 12. Det vil si at den må ganges med 12, den må ganges med 12, den må ganges med 12, og den må ganges med 12. Så la oss gjøre det og se hva som skjer. 3x fjerdedeler ganger 12 pluss 2 ganger 12 er lik 2x tredjedeler ganger 12 pluss 3 ganger 12. Så du ser at det begynner å bli litt av et regnestykke etter hvert her med de ligningene med brøkene. Hvis vi ser bare på denne første saken, da har vi 3x fjerdedeler ganger 12. Da står jo 4 i nevneren, og så står 12 skal ganges med det her. Men 12 delt på 4, det blir 3. Så i stedet for å skrive det her, så kan vi skrive 3x ganger 3 her. Så skriver vi det andre sånn som før, til vi kommer frem til neste brøk ganging, altså den her. Her tar vi også 12 delt på 3, det blir 4, så vi kan skrive det her som 2x ganger 4. Så får vi pluss 3 ganger 12 igjen på slutten her. 3x ganger 3 er 9x. 2 ganger 12 er 24. 2x ganger 4 er 8x. Og 3 ganger 12, 36. Så nå er brøkene borte, og vi har x av tall igjen. Når vi har x av tall igjen, ikke noen brøker, ikke noen parenteser, som vi har vært innom tidligere, så skal vi finne ut på hvilken side er det flest x-er. Og det er jo da på venstre sida igjen. Så vi må trekke bort de x-ene som er på høyre sida. Da får vi minus 8x. 9x minus 8x, det blir bare x. 24 får stå der. 8x minus 8x, da forsvinner x-ene. Pluss 36 er det samme som 36. Så da har vi igjen pluss 24 på venstre sida, og det må bort. Så vi tar minus 24 på begge sider. X pluss 24 minus 24, det blir jo bare x. 36 minus 24, det blir 12. Så løsningen er at x er lik 12 på denne ligningen. Du ser at når det blir litt mer kompliserte ligninger med brøker, så
så er det mer arbeid for å komme frem til svar. Legg merke til det her som skjedde når vi ganget med fellesnevneren. Først står det 3x delt på 4 ganger 12. For å finne ut hva vi egentlig skal gange 3x med, så tar vi 12 delt på 4. 12 delt på 4 blir 3. Så vi får 3x, altså det står her oppe, gange 3. Her borte var det 12 delt på 3. 12 delt på 3 blir 4, så vi får 2x gange 4. Ellers er resten ganske greit. Vi skal sette en prøve på svaret her for å sjekke at det blir riktig. Yes, HS. På venstre side stod det 3x fjerdedelen pluss 2. Og på høyre side stod det 2x tredjedelen pluss 3. 3 ganger 12 delt pluss 2. Og 2 ganger 12 delt på 3 pluss 3. 3 ganger 12 blir 36 fjerdedeler. Oi, vi kommer litt for langt ned på siden, så beklager det. Der får vi stryk. Vi setter bare pil bort dit. Så liksom her fortsetter det med VSHS. Vi fant at 3 ganger 12 er 36 fjerdedeler pluss 2. 2 ganger 12 er 24 tredjedeler pluss 3. 36 delt på 4 er 9 pluss 2. 24 delt på 3 er 8 pluss 3. 9 pluss 2 blir 11. Og 8 pluss 3 blir også 11. Så her ser du også at prøven viser at svaret er riktig. Men det begynner jo etter hvert å bli ganske mye regning her. Men jeg håper du klarer å følge med på det som skjer. Jeg skal vise to eksempler til på det her, før vi går på enda vanskeligere ting. Men så det neste eksempelet på en sånn ligning med to brøker med forskjellige nevnere. Det er den her. 5x halve minus 2 er lik 2x. Nei. Er lik 5x. Jeg må ikke stå 5x tredjedeler pluss 3. Så vi må finne fellesnevner. Og det var ganske greit når vi gjør ting enkelt. Fordi at fellesnevneren er jo det tallet man får når man ganger de to forskjellige brøkene, eller nevnerne i brøkene med hverandre. Så fellesnevneren, den er 2 ganger 3, som er 6. Så alle ledd skal nå ganges med 6. Alle ting her skal ganges med 6. Den skal ganges med 6, den, den og den. Og det er det neste vi skriver opp her. 5x delt på 2 ganger 6 minus 2 ganger 6. Dårlig gangetegn der. Er lik 5x delt på 3 ganger 6 pluss 3 ganger 6. Her var det sånn at vi tok 6 delt på 2 for å finne ut hva vi skal gange 5x med. 6 delt på 2 blir 3, så vi får 5x ganger 3 minus 2 ganger 6 er lik 6 delt på 3 blir 2, så vi får 5x ganger 2 pluss 3 ganger 6. Nå kan vi endelig regne ut. 5x ganger 3 er 15x minus 2 ganger 6 er 12. 5x ganger 2 er 10x
3 ganger 6 er 18. Og nå har vi bare tall og bokstaver her. Og det vi gjør da, det er å finne ut hvor det er flest x-er. Vi har flest x-er her, så det er de her x-ene som må bort. Og for å få bort 10x, så tar vi minus 10x. 15 minus 10x er 5x. Så står det minus 12 der. 10x minus 10x, da blir den borte. Pluss 18 er det samme som 18. Så står det igjen minus 12 her, og da må vi ta pluss 12 på begge sider. Og da står det bare igjen her, 5x minus 12 pluss 12 blir ingenting. 18 pluss 12 blir 30. Så deler vi på tallet foran x, som er 5, på begge sider. 5x delt på 5 blir x. 30 delt på 5 blir 6. Så det er da løsningen her. Så det prøver vi igjen på svaret. S og S. 5x 2 deler minus 2 på venstre side. Oi, den ble det bare krøllet. Jeg tror vi skal sette den litt mer komprimert tilfelle vi må bruke bredden på siden her i stedet for høyden, fordi at vi begynner å nærme oss bunnen av siden. Så. Men på høyre side så stod det 5x tredjedeler pluss 3. Så vi ser først på det som står helt øverst her. Det skriver vi opp, og så skriver vi 5 ganger det x var. Det var 6. Delt på 2, minus 2. Så får vi 5 ganger 6 igjen, delt på 3, pluss 3. 5 ganger 6 er 30. Delt på 2, minus 2. 5 ganger 6 er 30. Delt på 3. Pluss 3. Så må vi manøvrere oss opp hit igjen og lage oss en ny HS. Den er litt langt ute der, HS, sånn. Sånn der. 30 delt på 2 blir 15. Vi får 15 minus 2 her. Så får vi 30 delt på 3, det blir jo 10 pluss 3. 15 minus 2 er 13, og 10 pluss 3 er også 13. Så her også viser prøven at svaret er riktig. Så det er metoden når du har brøker med to forskjellige nevnere i en ligning. Vi skal se på et aller siste eksempel før jeg gir noen oppgaver. Fordi jeg skjønner at dette ikke er så veldig enkelt å få til. Så vi ser på det her eksempelet. Det er eksempel 3. 2 pluss x delt på 2 er lik 3x delt på 5 pluss 1. Fellesnevneren her, den finner vi ved å gange de to nevnerne med hverandre. Så fellesnevneren er 2 ganger 5, som er 10. Det betyr at alle ledd, alle deler i ligningen, skal ganges med 10. Så vi får 2 ganger 10 pluss x delt på 2 ganger 10 er lik 3x femtedeler ganger 10 pluss 1 ganger 10. Litt dårlig plass der på den siste. Sant? Så du ser at det er ganget alle delene i ligningen med 10. 2 ganger 10 blir 20,
her når vi ganget fellesnevneren med brøken, så var trikset at du tok 10 delt på 2 for å finne ut hva du skal gange det som står på toppen, altså telleren med. Så du får x gange, og 10 delt på 2, det blir 5. Og her også, 10 delt på 5, det blir 2, så vi får 3x gange 2, i stedet for det som står her. 3x gange 2. Og så får vi 1 gange 10. Og det er jo som kjent 10. Vi regner oss ferdig her. Da får vi 20 pluss 5x. X gange 5 er jo 5x. 3x gange 2, det er 6x, pluss 10. Sånn. Så nå har vi fått bort brøkene, og vi står igjen med x og tall i ligningen. Så finner vi ut hvilken av de to sidene er det mest x'a på. Jo, det er på høyre sida, så x'a på venstre sida må bort. For å få bort pluss 5, så tar vi pluss 5x, så tar vi minus 5x på begge sider. 20 pluss 5x minus 5x, det blir bare 20. 6x minus 5x blir 1x, men 1x er det jo samme som bare x pluss 10. Så da har vi fått x'a på denne siden og tall på den siden, men det er fortsatt tall igjen her, så de må bort. Pluss 10 må bort, og da må vi ta minus 10 på begge sider. 20 minus 10 blir 10. X pluss 10 minus 10 blir bare x. Og så kan vi snu ligningen. Da ser vi at x er lik 10. Sånn. Vi prøver igjen for å se om det her stemmer. VS, HS. Den gode gamle forkortelsen på høyre side og venstre side. Da får vi må ta det som står her oppe, det må vi skrive her. 2 pluss x delt på 5. Nei, x delt på 2 på den siden. Og 3x delt på 5 pluss 1 her. 2 pluss 10 delt på 2. 3 ganger 2 delt på 5. Nei, ikke ganger 2. X er jo ikke 2, x er jo 10. Beklager. Så vi får 3 ganger 10 her. Pluss 1. 10 delt på 2, det blir jo 5. Så vi får 2 pluss 5 her. 3 ganger 10 er 30. Delt på 5, pluss 1. Og 30 delt på 5, det blir jo 6. Så vi får 6 pluss 1 her. Og så får vi 2 pluss 5 der, og det er jo 7. Så på begge sider så får vi 7. HS, eller VS, kan vi si. VS først. VS er lik HS. Er lik 7. Svaret er riktig. Det som er viktig når det gjelder sånne her litt sånne her ligninger med to forskjellige nevnere, det er at du finner fellesnevneren, og så ganger alle ledd med fellesnevneren. Og det som er trikset, du får det ikke helt, det blir sånn gjenskinn uansett her. Det som er trikset her, det er jo ikke når du ganger tallene med fellesnevneren, men når du ganger brøken med fellesnevneren. Fordi det som skjer der, det er at du tar fellesnevneren og deler på nevneren. 10 delt på 2. For å finne ut hva du skal gange det på toppen med, hva det skal ganges med. Så det x skal ganges med her, det er jo 10 delt på 2 som er 5. Mens her borte, så får du at 3x skal ganges med 10 delt på 5, som er 2. Altså telleren skal ganges med fellesnevneren delt på nevneren. Og da får du hele tall som du ganger med. Ellers så er jo
det meste har jeg likt tidligere ting du har sett med ligninger. Så på neste video så setter jeg først opp noen oppgaver som du skal løse, og så lager jeg da løsninger til de oppgavene.